I Ayurveda, verdens eldste helsevitenskap, sier man at fordøyelsen er sterkest midt på dagen når solen står høyest på himmelen. Dette er beste tiden å spise dagens største måltid på, for dette du vil da fordøye det bedre når du spiser et stort måltid om kvelden. Hovedmåltidet heter jo middag på norsk, og det kommer av at man for inntil 50 år siden spiste hovedmåltidet midt på dagen, i hvert fall på landet. Jeg husker at mine besteforeldre som drev en gård alltid hadde middag sånn i tolvtiden. Det var ikke snakk om å spise middagsmaten til en annen tid. Så spiser du et større måltid midt på dagen, og et lettere kveldsmåltid, gjerne en suppe, så vil du få en sterkere fordøyelse. Du vil styrke rensemekanismen i kroppen, som igjen vil føre at du får mindre slagstoffer som bygger seg opp som et biprodukt av fordøyelsesprosessen. Så dette var 18. video i vår serie om ayurvediske råd for å rense kroppen. Mitt navn er Halvard Reiso fra Marishi Ayurved Produkter, og så håper jeg at du har nytte av rådene.